Hello Norway! Det var gøy. Det var 94. Filmer du? Ja, det er live. Sitte på seng i kanten og ta meg en røy. Jeg pakker samme ting, ass! Det er tatt i. Men det er, ja. Jeg ser jeg skis og ligner på kvinner for. Da ble det ikke faen...